There is always water in the road again. Oh my gosh. So it is on the west coast of Norway, filled with trees and waterfalls and tunnels. Folk må jo bo en plass når de skal jobbe, da, vet du. Hurra for nye arbeidsplasser. Lett ironisk ment. Fremgang og fremdrift. Hva er det dette for? Stakkars Førdefjord. Fjelltoppen her bak, den er ikke det lenge til forsvinner. Med alle de konsekvensene det måtte få, som ingen kan vite ennå.